Like, it's weird. La verdad. Men det står jo noe her, da. Altså, hva står det? Jeg vet ikke. Du vet ikke? Nei. Jeg håpet kanskje du kunne lese. Herregud. Jeg kan ikke det. Nei. Du kan ikke kiste språk? Nei, nei. Nei, ok. Jeg vil gjerne ha ordføreren. Vi bytter mot. Byrådslederen. Ja, og vi får selvfølgelig også da byråden for helse og omsorg. Oi, han er bra kokki til å være kristen, den nye spissen din, du. Kan ikke huske at Jesus slår skjul på noe av det han utrettet heller. Ja, det sa du da. Utrettet. Denne profeten er helt fersk. Det blir vel mer vårt problem enn ditt? Er det et ja eller nei? Dere får tenke på det. Over helgen så kan dere komme tilbake til oss. Ja, ok. Det er jo... Hæ? Er det noe... Nei. Rart? Nei, altså... Nei, det var sykt fin bokse. Yes, da drar jeg da. Ja... Ok. Da snakkes vi. Ja, ja, oi. Ja. Her er jeg. But if you already knew that, why would you call me in for an interview? Well, the CV is a cry for help. I suppose. Okay, now I'm just feeling like you're causing an argument over nothing. I'm not even sure if it's me that's causing an argument. Yes, you are. I just have to go home and talk to my flatmate, okay? It's fine. No, I've not been with someone else. What the hell? What's wrong with you? That's what you keep saying. Definitely not. Yeah, you're gonna go. Han er kul og veldig hyggelig og kjekk. Skal bli til rur. Vi kan jo alle ta en øl eller noe en dag. Ja, kanskje. Ja. Kan du tenke på det i hvert fall? Ja. Men har du dating, ass? Det er jo veldig greier. Og dere bare kom på når du bare bodde her. Og så hadde du ingen. Og så en annen dag så bare ser du på den du bor med, og så... Så var du heldig da, at hun ikke allerede datet noen. Heldig.